Hei, og først og fremst, godt nytt år, og velkommen til en ny vlogg. Nå er det 1. januar. Jeg startet da året med en hviledag, som ikke føles veldig givende, men jeg skal prøve å finne overskuddet før neste konkurranser. Trygve er ute på ski, jeg har laget meg kaffe i min nye kaffemaskin, og vi er i det nye huset, eller det er ikke nytt da, men for oss nytt, og har feiret jul her, som har vært veldig, veldig stas. Jeg kom rett hjem fra World Cup og flyttet inn, og jeg tenkte i dag da å filme litt sneak peeks fra huset. Ikke en full house tour, fordi det er ikke alt som er ferdig. Og jeg filmer det mens Trygve er ute på ski, for han kommer til å være sånn, ja, men det har jo rotet det her, og ting er ikke ferdig, og vi kan ikke filme rundt i huset nå, og, men la oss være ærlig, det kommer jo aldri til å bli helt ferdig, på en måte. Og da må man jo vente inn i evigheten, og jeg, som ikke er så nøye på det, synes det har blitt veldig, veldig fint der, så jeg har jo veldig lyst å vise det, da. Bortsett fra det, er det noe mer jeg kan dele? Jeg har jo ikke filmet så mye, og det har egentlig vært mest fordi jeg har vært så lei av meg selv, og vært veldig neffor, liksom deppa, etter å ikke følte at jeg har fått ut det jeg er god for i skirennen enda, da. Og det er klart at jeg hadde forventet og trodd og håpet på mye bedre resultater enn jeg har hatt hittil. Og det å være 4 uker på World Cup når det går dårlig, så blir jo skiskyting viktigere og viktigere, og det føles ut som det å prestere i skirenn er det viktigste i verden. Fordi man er på tur hele tiden, og du er liksom inne i skiskytebobla. Så da jeg kom hjem da, så var jeg så lei av skiskyting, lei av meg selv, lei av alle mine egne tanker og destruktivitet. Så jeg har egentlig bare villet fokusere på å være med familien min, og de man kan, nå er det ikke så mange man kan være med akkurat nå, da, men vennene mine har vært masse med ute, og de er vel like glad i meg, uansett hvordan det går i skiskyting, som jeg er veldig glad for. Men nå er jeg oppe og nikke igjen, nå føler jeg at jeg har overskudd tilbake. Jeg er ikke like lei av meg selv, jeg er fortsatt litt lei av meg selv, faktisk. Jeg er jo mye som menneske, og det kan være litt slitsomt for de rundt, veldig slitsomt for de rundt, men også veldig slitsomt for meg selv, faktisk. Men nok om det, jeg tenkte jeg skulle vise dere rundt i huset, som jeg er veldig, veldig stolt av og glad for. Og det er jo Trygve som har stått for det meste av opppussingsorganiseringen, og det har jo, vi startet jo med at vi skulle pusse opp litt, og så ble det jo selvfølgelig mye mer, og alle var sånn, ja, det kommer til å bli mye mer, og jeg var klassisk meg, nei, det blir jo ikke mye mer, det blir jo ikke det. Men det gjorde jo det. Det ble en totalrenovering av huset. Så med litt utfordringer underveis, litt vann som var steder det ikke skulle være vann, og ja, det ene og det andre. Men nå er vi i hvert fall så å si mål med mye. Så kjør film. Ikke helt kjør film, jeg må bare... Det første jeg må vise faktisk er jo den nye kaffemaskinen. Se på denne. Altså. Dette her er typ alt jeg har drømt om da. Uten å høre alt hvor materialistisk ut, men hvor kult og gøy er ikke dette liksom. Her, jeg har min egen her, Inge heter den. Og så ser man det her liksom. Sånn, og så bare putter man den inni der, og så strimer den melken og alt av seg selv. Det er magi. Og dette kjøkkenet her da, for dere som kjenner meg, vet jo dere at jeg er glad i å lage mat, og et kjøkken er jo relativt viktig i så øye med, og dette kjøkkenet her, det, nå har ikke jeg tatt ut det brødet, bare vent litt her, det var jo, grytekluter har vi ikke, for de skal jeg hekle,
For det min nye hobby. Se på dette. Det gikk jo fint, det. Litt sidde I kantene, men det jo bare digg. Altså. Nam. Uansett, det var ikke brød denne filmen skulle handle om. Så, ok. Kjøkkenet starter vi med. Her har vi kjøkkenet og spisestua. Her har vi for øvrig dette fantastiske, nydelige spisebordet. Det har Aslak, nå faktisk forloveden til en av mine bestevenninner Turi, laget for oss. Og det bare... Altså, dette eikebord. Se så fint der. Disse stolene kjøpt på Finn. De har noen ganske grelle... Oi, det var en lue, ikke sant? Det noen ganske grelle trekk. Så nå gjemmer vi det på en måte litt, da. Med noe saueskinn, sånn. Nå ser det jo ganske fin ut på en måte. Men jeg så, eller ble veldig inspirert på Finsta offisiell, og ja, altså, jeg elsker Finn.no. For det første, det meste fra Finn.no. Og der var det å trekke om stoler, så jeg skal prøve å få tak I et finstoff, et litt sånn lyst beige, selvfølgelig. Min favorittfarge. Stoff, og prøve å trekke oppå de stolene, for jeg synes de hadde veldig... fin form da. Selve stolen var veldig fin. Så var det bare trekket som var litt passé da. Men, så det liksom vårens prosjekt. Her, disse fikk vi for øvrig til jul. De fra selvfølgelig egentlig til barn. Men se hvor søte. Vi fortsetter. Denne har jeg kjøpt til meg selv. En sesongkalender med norske grønnsaker I sesong. Helt genialt. Her har vi kjøkkenet, dagens middag, og her da, den hellige cooker. Altså, det å lage seg en kopp te eller fylle drikkebeltet har fått en ny mening. Her kommer det en ovn til, den har ikke kommet enda. Og her mitt geniale skap. Har jo fått en del kjeft, grunnet mye kjøkkenapparater, men nå... Sant? Her har vi for eksempel da mitt mest brukte kjøkkenapparat. Blenderen min. Kan jeg bare ta den ut der. Bruk den når jeg ferdig. Sette inn. Lukke. Borte. Burde jo for øvrig starte filmen med å si at det mye hashtag reklame, eller bare reklame uten hashtag, hvis man vil det, I denne videoen, for vi har fått utrolig mye god hjelp av flinke folk til veldig mye forskjellig her. Blant annet disse magiske lampene her, som du kan se, ikke de fine. Og da det jo da Maren fra SML Lightning som har hjulpet oss, og jeg kommer til å, som verdens snilleste person, og mest tålmodig, og et helt nydelig menneske, som finner veldig fine lamper. Akkurat når jeg sier jeg har lyst på en lampe som rund og som sånn, og så finner hun en lampe som sånn. Det. Ja. Uansett, belysning var noe vi ikke hadde tenkt så veldig mye på da. Så der fikk vi veldig god hjelp. Og på mange andre områder også, vi har fått veldig mye god hjelp. Så jeg kommer til å skrive alt under I under videoen med linker og reklame og alt som Så jeg tenker bare reklame, bare sånn at det liksom satt. Så fortsetter jeg. Med tolen. Ok, da har vi vært igjennom dette nydelige lille spiseplassen. Her har vi stua. Trygve fikk gjennomslag for denne peisovnen her, som virkelig har sett sin nytte nå som strømmen så
sykt dyr. Her har vi en fysiobenk som ikke vår, men jeg har fått litt behandling I jula siden kroppen var litt på smellen. Så den står her da. Disse to sofaene her skal vi ikke ha for alltid, men de dukket opp på Finn.no for til sammen 2500. Som jeg synes helt sjukt, for det ganske fine sofaer. Det Bola Skandinavia sofaer, så jeg kjøpte de på Finn og fikk pappa til å hente dem mens jeg var på World Cup, og nå står de her, så vi hadde sofaer I jula. Denne her blir nok aldri et pent møbel, men den har hjulpet veldig her restitusjonsmessig, denne Lisette-rolleren. Her har vi et lite hekle hjørne, litt restitusjonsmassasjepistol og litt ruller. Dette var egentlig en hylle som skulle på kjøkkenet, men det nå TV-benken vår per nå. Og disse hårbøylene her blitt julepynten, fordi julepynt hadde vi ikke. Så disse kjøpte vi I Anterselva da vi feiret julen med Tiril og Ånund. Så de nå blitt med hit da. Ja, så her har vi da, her har vi gangen, her pappen jeg skal ut med. Vi har ikke noe å henge opp med, så der vesten til Trygve. Her har vi en liten gjestedo som jeg veldig fornøyd med. Dette badet grønt, det fargen laurbær, som jo jeg synes helt nydelig. Ny ytterdør har vi til og med fått oss. Der stod antidoping og banket og banket og banket I går, morges. Heldigvis våknet Trygve, jeg sov jo som en stein, ikke sant? Så det var godt han hørte det. Vi har ikke fått oss noen ringeklokke enda. Men vi har en hakkespett. Den legendarisk, så den forstår. Alt blitt pustet opp, men hakkespetten har fått være med videre. Her har vi litt av mine ting som ligger her. Litt autografkort, ikke sant? Og et våpenfutteral. Og inn her har vi da vaskerommet. Her ytterdøren ut, så det jo helt genialt. Der kan man gå inn. Vi har fått oss to flotte vaskemaskiner og tørketrommel. Jeg har aldri hatt tørketrommel I mitt liv, men fluffy håndklær jo da noe jeg har oppdaget at finnes nå. Ikke sånn sandpapirhåndklær, det jo helt magisk. Dette tørkestativet her jo veldig ugunstig plassering, men vi har veldig lyst til å få en sånn hev- og senktørkestativ oppover her, sånn at det blir litt bedre plass her inne. Så hvis noen har noen gode tips til type og hvordan man kan gjøre det, så det bare å si fra. Denne buksen her har for øvrig sett bedre dager, etter at Trygve mistet en 12-pakk med egg over seg selv på butikken. God stemning. Skal vi se. Tilbake på gangen. Her skal vi bygge en liten garderobe til å henge opp noen jakker og noen greier og greier. Så kanskje en hattehylle her. Men alt sånt av garderober og sånne ting, det har vi ikke gjort enda. Og det en del av det som nok må plassbygges. Og det jo helt spinnevilt dyrt. Så vi får se litt hva vi gjør med det videre da. Så det en budsjettpost som vi ikke har begynt å bruke penger på enda da, for å si det sånn. Så per nå så det faktisk en veldig kreativ løsning som Trygve har laget her. Nemlig at på vei I kjelleren så det noen hengere her da. Så det på en måte en slags sånn allé av boblejakker ned I kjelleren. Så vi kan jo gå ned I kjelleren når vi først I gang. Her det et sånt teknisk rom, som vi tenkte vi skulle ha en liten fryser I også. Og her har vi påbegynt et treningsrom, som ikke da liksom oi, det ble lyst, ja, som ikke helt ferdig, men det begynner, det I hvert fall brukbart å trene her I jula. En sykkel som har blitt brukt en del. Vi har benk, vi har knebøystativ, vi har hantler, og vi har til og med tenkt opp en ariete stakkemaskin, som helt magisk. Her blir det nok litt speil, og litt sånn at man kan henge litt ting på veggene der. Ute I garasjen, det ser man ikke her, men her det liksom, ja, der ser man et stort styrkestativ da. Det skal kanskje inn etter hvert, men vi får se hvor høyt det rundt taket, og hvis ikke kan det jo være der ute.
Uansett, sykerommet er ikke helt ferdig, men det er ganske godt påbegynt. Det har blitt brutt masse i jula, og det har et sykerom i kjelleren. Altså, det er en luksus jeg ikke trodde jeg skulle ha. Inn her er det bare noe bod og noe våpenskap og sånn. Her har vi et av mine favorittbad, som har blitt så fint, om jeg så skal si det selv. Boom! Litt hei. Inn her, jeg kan skru på litt mer lys, kanskje. Jeg er ikke helt en liten jubb på egne lys og sånn. Åja, der. Der er vi. Her. Ganske fancy. Et veldig ærlig speil da, når det er det lyset på, men det kan man justere. Der, ja. Der føler man seg litt penere, ikke sant? Her? Nei, der føler man seg penest. For da ser man ikke så mye. Men her? Her kan man ha på øyebryn da, for å si det sånn. Åh, Gud, det skal jeg ikke ha på. Der, sånn. Her? Åh, ja. Nei, det har jo blitt veldig fint her, faktisk. Dette her er liksom badet nede. Og treningsrommet. Veldig mye lys her, sånn. Sånn. Her på vei før opp trappa, så må vi lage noe oppbevaring av noe slag, for her er det jo en del sko, da, som er mine. Men det får vi finne ut av hva blir etter hvert. Skal vi ta andre etasjen til slutt. Ok, vi beveger oss oppover igjen. Her har vi også et spennende hjørne. Her har vi da, her er tørretrenet litt og sånn. Noen kasser med noen greier og greier. Og her har vi da the master bathroom. Ok, vent da. Åh, så er det så gøy. Ja, en liten bamse der. Og det er jo et, ja. Det her er faktisk en helt magisk dusj. Hvor det ble veldig mye plass inni der. Som vi ikke er helt sikre på hva skal brukes til enda. Fordi at det var liksom litt plass til overs. Men der blir nok en krakken til Trygve blir inni der da. Og her også har vi et sånt som er på øyebrynspeil. Må jeg skal sette litt den igjen. Sånn. Vi har badekar, og vi har veldig gøye skuffer. Begynner å lyse. Det er ganske stilig. Ok. Vi har vært innom badet, en liten tur. Fikk nye håndklær til jul, så ganske voksen poeng. Her er vi litt skyteblinker. Det er litt kjipt at jeg ikke skrur opp lys, så det skal jeg begynne å gjøre. Her har vi vårt soverom, og se på den nye senga vår. Altså. Den har til og med sånn, ja, her er ekle ting, det er ikke sant. Vi har ikke noen nattbord da, som dere ser. Den har til og med sånn hev og senk, sånn. Altså beina, høyt. Altså, ganske kreative gardiner akkurat nå. Det er noe papp, gråpapir. Fordi vi har ikke gardiner. Men det er jo ganske nydelig og vintelig her da. Altså. Se da. Der er sjøen. Ja, nå var det fint der. Og jeg har hvilelokk, så jeg er ikke på skitur. Her har vi terrassen vår. Den har ikke noe den skal ha sånne gjærer der da, at jeg har den ikke enda. Men der er gjesterommet som vi kan gå og besøke. Ok, dette her er jo mitt roterom. PT da, her er mine, alle mine ting. Ja, jeg trodde det var alle. It's not. Ja, så dette her skal bli et gjesterom, men ja, ikke sant, skulle finne noe smykker til julaften. Per nå så er det da, ja, dette her også, et kjøp massasjetøfler. Ikke tenk på det. Her skal det jo da en del ting, det blir et loppemarked, det blir en del ting for at dette skapet her som skal bort. Så vi må nok selge en del ting og få unna en del ting til våren. For jeg får ikke lov til å ha så mye ting. Og det var veldig mye av disse tingene her som lå inn i kjøleskapet som jeg typ aldri bruker. Og som jeg skammer over at jeg har så mye. Så ja, stay tuned. Men ja, fargen her. Så fornøyd. Hummus heter den. Altså, er ikke den nydelig? Nå ser den jo på en måte, ja, man ser den ikke så godt her da. Men den
veldig fornøyd med den. Slutt har vi. Jeg har også lampen her inne. Veldig fornøyd med. Det sånn kopper inne. Til slutt har vi kontorpustet Trygve. Her også litt av mine ting. Verdens nydeligste lille gyngestol som jeg fant på et brukt antikvitet opplegg på Finn. Her kontor til Trygve. Dette Trygve sin ting da. Det alt han har. Jeg vet ikke hvorfor denne her ligger her egentlig. Nå skyter jeg greier. Og ja, her skal han ha hjemmekontor og jobbe. Så han har endelig fått kontor med lukket dør, så jeg slipper å bråke og være i veien da. Så det var vel det. Det var ikke så rent lite da, spør du meg. Så vi er ferdig til jul her. Vi hadde hele familien på besøk på julaften, og altså, jeg må bare si, jeg trives så godt. Ja, jeg må vise garasjen nå. Vi har fått ny garasjeport, den er så fin. Jeg vet, det er sikkert ingen som husker hvor støgg den andre var, men den var så stygg. Og nå, okay, det er det siste jeg skal vise. Seks i sko her. Ja, nå står bilen min der da, ikke inn i garasjen. Men se. Jeg må nesten legge til et bilde av hvordan porten så ut før. Der skal det skal jo males rundt der da, men altså. Nå sitter jeg og redigerer det jeg akkurat har laget, og hvis du har fulgt med til nå, så er du virkelig interessert i hus, ass. For jeg har jo bare gått rundt i huset 20 minutter, innså jeg nå. Og det er så mye mer jeg har lyst til å vise, blant annet dette kjøkkenet her har so much to offer. Det er for øvrig fra Svanekjøkkenet. Og altså, where to begin, det er så mye genialt at det bare er så mange ting som er smart med et kjøkken. Så det kommer en mer utfyllende før etter video og alt sånt, fordi vi har ganske mye bilder fra hvordan det så ut her før, og ja, det er jo viktig å kjenne igjen, så det gleder jeg meg veldig til å lage, men per nå så vil jeg bare takke for nå, takk for denne bloggen, og tenker at det kan mersmak. Det eneste jeg ikke synes er så gøy er å tekste til engelsk, men but I will not ever, never ever do this vlog in English, som du kan høre på min engelsk. Så ja, det kommer aldri til å skje. Men uansett, vi snakkes.